10.00. Nå begynner vi, tenker jeg. God morgen og velkommen til Ås og NMBU, Norges miljø- og biovitenskapelige universitet. Åge Tokra heter jeg. Jeg er dekan på Fakultet for miljøvitenskap og naturforvaltning her på NMBU. Og jeg har jo da fått glede av å ønske dere alle velkomne i dag til seminar om villrein, ferdsel og allemannsrett, ikke mindre. Det er utrolig kjekt at det er så mange av dere som har kommet her til universitetsområdet, eller campus, som det heter på fint. Alt i alt så skal vi være 200 stykker, og om lag halvparten skal være her, og resten er på skjerm. Takk for at det er her. For de av dere som ikke har vært her på NMBU før, eller for de av dere som ikke har vært på en god stund, så synes jeg at jeg skal gi dere noen tall. NMBU har nå 7700 studenter, 2000 tilsette, og vi har 65 studieprogram. Og også de siste årene så har det skjedd ganske mye her. Bygget vi er i dag, det heter Bikuben, og det er et fellesbygg for studenter og tilsette. Rett bakom her så finner dere de nye byggene til Veterinærhøgskolen, Dyresykehuset og Veterinærinstituttet. Det er Europas mest moderne veterinærbygning. Den ble tatt i bruk i 2021, og det blir jo interessant å se hvor lenge vi skal kalle den for nybygget. Da kan du jo da lure på hvorfor en har villreinseminar her ute på flateste Østlandet. Du må ha temmelig god kikker for å se et fjell i det hele tatt. Men NMBU og Fjellå har jo en lang felles historie. Våre forskere de har vært med på å legge kunnskapsgrunnlaget for forvaltningen og sånn som vi kjenner den i dag. Våre studenter de ferer rundt i fjell og daler som en del av utdanningen sin nesten hele studieløpet. Kandidatene herifra de møter du på i fjellstyret og i utvalg, i embedsverk og i organisasjoner. Så NMBU og Fjellå henger faktisk ganske tett i sammen. Vi pleier å si at vi har fingrene i omtrent alle de fjellfato som finnes. Det fremste dømet på det er jo naturforvalterne som er med i forvaltningen over hele landet og håndterer faglige spørsmål. NMBU utdanner også ferskvannsøkologer og miljøvitere som er eksperter på fisk og vassdrag. Vi utdanner geologer som kan grunn og fjell. Vi har utdanning for botanikere som blir eksperter på alpine høgfjellplanter og på reinbeite. Sivilingeniører, det utdanner man også, og de treffer du kanskje på i kraftselskap. Kandidater som kan fornybar energi og arealplanleggere, de legger planer for utbygging. Og ikke minst så er jo NMBU en stor leverandør på kompetanse om vernet områder og utmarksbasert næringsutvikling. Det er bare noe av det jeg vil nevne. Forvaltning handler jo likevel ikke bare om natur, det handler om folk og hva de gjør når de bruker naturen. Forvaltning den handler om hvordan vi gjennom forskning legger et grunnlag for en forvaltning som er lettere å akseptere. Jeg greier ikke å komme unna noen historier fra min egen slekt. Geviret og hovet på en bukk som besten min skjøt på sommeren rundt 1920, den henger sammen med kragen han skjøt med hjemme. Stølsfolk de dro ikke på kart og kalender, så det spørs om tid og sted var helt etter Bocho. Bocchen han skjøt hadde over 100 kilo slaktevikt, og han skjøt den Bocchen sammen med fem andre reinsdyr oppe i fond i området rundt Haukelisæter. Han fikk en særs såre rygg, for han måtte hive av seg skjorta da han flådde disse dyra, og det var en stor, kraftig solsteik oppå fondet. Reinskjøttet det var selvsagt veldig kjærkomme for folk som drev med sånn hobby som sau og geit. Og det var særs god mat, og den var også veldig kompakt og lett å frakte på kløvo hjem. Vi, når vi var små og vokste opp, fikk jeg også høre om det tillitsfulle reinsdyret. Ved Ulevå, som er rett ved grensen i Mødlo, Telemark og Gamle Hordland, det som er Vestland fylke, så ble en rein en gang gående sammen med kyrne til besten. Reinen den ble med hjem til åkra og gikk sammen med kyrne hele vinteren. Og på våren så gikk de til fjells igjen, og da ledde de reinen i et tau. Og det tauet det hang slakt hele tida. Reinen den avpassa farten etter forholdene og viste tillit og var et hyggelig dyr å ha med seg. Så reinsdyret er altså et dyr som gir mye glede på mange måter. Det er altså historien om villreinen, den handler altså mye også om vår egen historie. God forvaltning, den krever at den ser rakt fremover, men det
krever også at en husker godt og har minnet er godt inne. Historieløs forvaltning, det kan fort bli oppskriften på nederlag. Forhåpentligvis så skal vi ikke tilbake til Bessen sin måte å drive villreinforvaltning på, for den var vel kanskje ikke helt bærekraftig, så vi får håpe at det går rette veien fremover. I år så skjer det jo veldig mye som berører ferdsel og villrein. I gjennom seminaret i dag så er det meningen jo at det skal bli litt mer kunnige og få litt erfaringer som kan bidra til felles oppfatning om ståa. Og det skal få et grunnlag for gode samarbeidsløsninger der omsynet til villreinen er overordnet. Arrangementet som vi har i dag, det er et samarbeid mellom oss på NMBU, Villreinrådet i Norge, Norsk Fjellstyresamband, Agder fylkeskommune, Tankesmiopan. Arrangørene samarbeider også med Spor, Natur og Reiseliv, Turistforeningen, Statsforvalteren i Innlandet og Norsk Villreinsenter. Ifra oss arrangørene så er det meningen jo at du som er forsker, du som er forvalter, beslutningstaker, student, grunneier eller bare interessert i reinsdyr, skal kunne gå herifra litt klokere. Snart så skal du få høre om den nye stortingsmeldingen. Villreinen har jo fått sin egen melding som heter «En forbedret tilstand for villreinen». Der så har regjeringen skissert en hel lista med tiltak for å snu utviklingen og bedre tilstanden for villreinen. Det første store målet i 2030, det er ikke lenge til. Der trenger vi all slags gode hoder for å i det hele tatt å kunne lukkes. Målet om mer bærekraftig bestandsforvaltning enn det vi har klart å få til nå, det må vi klare å få til. Det burde være mulig. Det skulle vi villreinen. Og vi skulle det også til vår felles historie gjennom tusenvis av år. Jeg håper at seminaret i dag blir et godt steg på veien fremover mot den mer bærekraftige forvaltningen, så bruk dagen godt i sammen med publikum og foredragsholdere. Da gir jeg ordet over til deg, Håkon Kristensen. Du er daglig leder i Spor og skal være dagens ordstyrer, og du skal også si litt om selve opplegget for dagen. Tusen takk for det, og godt. Hører dere meg nå? Supert. Tusen takk for en fin introduksjon. Her har du en liten gave fra oss og Dag O. Hessen. Den er også signert. Takk skal du ha.